Da begynner vi på denne andre delen av Fix sin faglige frokost. Temaet er altså, hva skjer i det digitale klasserommet? Og som vi sa innledningsvis, vår viktigste arbeid i Fix er samarbeidet med partnere. Og partnere er kommuner, det er skoleledere og det er lærere. Og målet er kunnskapsutvikling sammen ved å både ta den forskningsbaserte kunnskapsgrunnlaget, og sette det sammen med praksis i en diskusjon som skal skape ny kunnskap som vi kan bruke i kompetanseutvikling, både lokalt der vi arbeider, men også nasjonalt gjennom kunnskapsbasen som vi utvikler på våre nettsider, slik at skoler over hele landet kan følge ganske enkle opplegg på de ulike tematikkene som vi lager egne saker på. Nå er det en glede å ønske velkommen til et panel på hele 5 stykker. 2 stykker av de kommer fra kommuner, og 3 stykker kommer fra universitetet. Og jeg tenkte at jeg bare veldig kort kan bedre si navnet deres og hvor dere kommer fra innledningsvis. Og så skal jeg ta og stille noen spørsmål i riktig rekkefølge. Da trykker dere på den grønne i det dere skal snakke. Ivar Berg, jeg er fra Asker kommune. Kristian Sørby Larsen, jeg kommer fra Bergen kommune. Hei, Monica Melby Lervåg, jeg kommer fra Institutt for spesialpedagogikk her på Utdanningsvitenskapelig fakultet. Ingvild Rasmussen fra Institutt for pedagogikk. Andreas Lund, Institutt for lærerutdanning og skoleforskning. Tusen takk. Og som dere hører, så er jo noen fra vårt eget fakultet, og så er det noen som er på besøk. Og da er det jo helt høflig å begynne med gjestene. Ivar Berg, dere har hatt en utstrakt implementering av Chromebook. Den har gått over ganske lang tid i Asker kommune. Asker kommune har samtidig vært gjennom en stor fusjonering, både med Hurum og Røyken, slik at du har nå en ganske stor, det som heter Nye Asker kommune, fra nyttår av. Men for deres del i skolen så begynner på en måte sammenslåingen med dette skoleåret. Og det jeg har lyst til at du sier veldig kort innledningsvis er, hvordan har denne implementeringen vært tenkt ut fra skoleeier sin side? Jeg kan begynne med å si at ref den oversikten du viste i stad med antall enheter, så har vi fått 5000 enheter til jeg snakket med deg sist om den oversikten. Takk. Jeg tenker jeg illustrerer at det skjer veldig mye nå rundt her, og verden forandrer seg veldig fort. Ellers så har vi hatt en intensiv satsing i oss over 3 år, der vi har jobbet med alle skoler og alle lærere. Satsingen har hatt 2 deler på en måte. Den har hatt 1 teknisk del, som da gjelder å få på plass infrastruktur, få på plass duppeditter og dingser til elevene. Og så er det den andre store delen som vi har brukt mye kapasitet på, det er kompetanseheving av lærere. Det er ikke deg det er noe galt med. Nei, jeg trodde det, skjønner du. Det er mikrofonen. Og derfor skal jeg bare ha på power på denne her. Sånn personlig. Nei, den skal ikke slå sånn ut. Vi prøver den, og så tar vi den håndholdte. Men vi trenger ikke å gjenta, er det sånn? Nei, jeg tror det ble hørt bare litt muskere på. Nei, så det sa var at den store og den delen vi har brukt mest kapasitet på er jo kompetansehevingsdelen. Der vi nå har prøvd å bygge en grunnmur, da, sånn at lærerne, og da snakker vi om alle lærerne, skal være klare til å gå inn i læreplanfornyelsen. Og den grunnmuren, den har bestått av 3 deler, egentlig. Det har vært noe som var veldig lite trendy å snakke om når vi startet opp, og det var ferdigheter i å bruke teknologien. Så vi hadde ganske mye fokus på det i starten, rett og slett å lære alle lærere, 750, og hvordan teknologien fungerer. Så har vi kjørt UDIR sin IKT-plan for alle lærere, med digital kompetanse, digital dømmekraft, søk- og kildebruk, produksjon, opphavsrett, kommunikasjon og samhandling. Og så har vi hatt inne et eksternt firma til å gi alle lærerne kurs, 2 dager kurs og modellering i klasserom. Så det gjennomfører vi nå siste delen av mot slutten av 2019, og da så er på en måte det formelle prosjektet her over. Da. Så det har vært et kortet trekk det vi har gjort.
Tusen takk. Da gir jeg ordet til nabokommunen. En litt annen teknologi, men en implementering som har pågått i minst like lang tid. Hvis du kan gi en kort beskrivelse av hvordan dere har jobbet, og eventuelt hva som eventuelt skiller seg fra hva dere har gjort i Asker. Vi har jo langt på vei gjort en del av de samme tingene som Asker, men hos oss så begynte vi allerede i 2011 med et politisk nivå som identifiserte at vi hadde veldig mange kontekster, ulike kontekster på skolene, altså skolekulturen, og at det var stort sprik i laget, og at våre elever faktisk ikke fikk lik rett til opplæring på digitale ferdigheter. Vår skoleeier, det politiske nivået, erkjente at dette må vi gjøre noe med, og sammen med administrasjonen, så har vi da hatt et nivå over oss som har vært modige og tatt modige beslutninger, og besluttet planer for hvordan dette her skal gjøres ut i skolene, med mål for lærere, mål for elever og mål for ledere. Og de målene er operasjonaliserbare, vi styres av de. Det har vært vårt mantra gjennom hele vår utrulling, fra 2012 og frem til 2018, hvor alle elever i Bærum var en til en med nettbrett og lærerne også. På kompetanseutviklingsfeltet så har vi på en måte prøvd å leve litt etter et annet mantra, om at når det gjelder kompetanseutvikling, så er det bare en ting som er dyrere enn kompetanseutvikling, og det er ingen kompetanseutvikling. Teknologi inn i klasserommet, hvor man ikke tar høyde for hvordan man lærer med teknologien, eller av teknologien, det er dømt til å mislykkes, og det vet vi egentlig ganske mye om. I den prosessen der, så har vi også funnet ut at kompetanseutvikling handler også om å etablere og beholde kompetansen i skolene, beholde de organisasjonene, og beholde kompetansen i ledelsene på den enkelte skole. Og da har for eksempel vi vært veldig tydelige på at vi ønsker å etablere et nivå med de eksemplariske forbildene, med våre fyrtårnslærere, som sammen med, som Asker, eksterne aktører lager pakker som vi brukte til den grunnleggende opplæringen i Bærumskolen, men hvor da lærerne lærte av kolleger som kjenner der hvor skoen trykker og som vet hva som skal til. Det var for oss svært viktig. Det mener jeg vi har fått godt til, og denne basen med fyrtårn, den dyrker vi, og vi vedlikeholder den, prøver på det, og sørger for at denne effekten av de spres ut, fordi lærere som meg og Ivar og andre, vi lærer best av kolleger, og vi lærer best i øyehøyde. Det er vår plan fremover. Og denne kulturen som etableres, den synes jeg det har noen sider som det er interessant å se på i vårt prosjekt, og det handler om å få den, som jeg vil kalle den for den kulturelle kapitalen som den gamle måten å drive skole på innehar, opprette en ny kapitalkonto hvor denne kapitalen overføres, sånn at hele satsingen, hele den nye måten å tenke lærerrolle, elevrolle, lederrolle, flyttes fra en konto over til en annen, mens vi samtidig beholder kapital på den gamle kontoen også. Men det handler om anseelse, det handler om hvordan vi tenker det, og sørger for å få dratt det videre inn i en mye større og bredere læring. Ikke nødvendigvis bedre læring, men bredere og dypere læring. Tusen takk. Da har vi fått en kort presentasjon av hvordan dere tenker altså om det å bygge en ny skolekultur, hvor hver enkelt elev i ganske store kommuner har fått enten en Chromebook eller en iPad. Da har jeg lyst til å gå videre til deg, Monica Melby Lervåg. Du har tidligere i høst vært ute i Ja-magasinet og sagt at dette her er et stort felt. Vi vet ikke så veldig mye om hva dette fører til når det gjelder økt læring. Og når du da hører liksom på denne implementeringsplanen, og det her sitter altså 25 000 nå elever med sine iPader eller Chromebook, og så vet vi egentlig ikke hva det fører til. Med tanke på læringsutbytte, hva er det som skal til av studier, slik at man kan være mer sikker på det man gjør? Det som, så lenge man er, hvis man er interessert i læringsutbytte, så er det egentlig en type undersøkelse som gjelder, og det er undersøkelse hvor man da implementerer et tiltak, og så har man da en sammenligningsgruppe som man ser hvordan det går med da, sammenlignet med de som får tiltaket. Og helst bør man også trekke lodd mellom hvem som skal komme i tiltaksgruppa og hvem som skal være i sammenligningsgruppa, sånn at det er helt tilfeldig. Mange sier til meg at men det er jo alt for strengt, eller vi kan ikke kreve så sterk evidens på sånne type tiltak, men egentlig da så tenker jeg at da må man nesten lese litt mer forskningsmetode, fordi at det her er på en måte helt grunnleggende. Det er den eneste måten vi helt sikkert kan få vite om et tiltak har effekt på.
Men når det sagt, så ser jeg jo også store utfordringer ved det i, det, i den tematikken her, fordi forskerne da bruker veldig lang tid på å designe sine studier, gjøre sine studier, og det betyr at man da veldig ofte havner på en måte på etterskudd, fordi utviklingen her går så fort, så det er helt klart da en utfordring. Og, men jeg tenker i hvert fall at man må også skjele til hva som er gjort internasjonalt. Det er gjort veldig lite i Norge, men det er gjort en del internasjonale undersøkelser, og vi bør i hvert fall passe på at det her da ikke har negative effekter på læring. Kanskje kan vi ikke regne med at elevene skal øke læringsutbytte utrolig mye av det her, men, og det kan også virke inn på andre, være positivt for andre ting enn læringsutbytte, men vi må i hvert fall passe på at ikke det har utilsiktet negative konsekvenser, og det vet vi at i mange tilfeller at mange typer tiltak kan ha, at det går på bekostning av noe annet som kanskje kunne vært en bedre måte å bruke tiden på, så ja. Men jeg tenker at mer forskning er viktig, og det jeg er mest bekymret for kanskje er de elevene som på en måte strever litt fra før. De andre, de går det sikkert bra med uansett, de som på en måte de ville greie seg bra under ganske ulike systemer, men de som har læringsutfordringer, for de så tenker jeg at det her er veldig viktig å følge med på. Fordi at hvis man da begynner å henge etter, så kan kanskje det her kan det kanskje føre til at det får veldig uheldige konsekvenser for den gruppa. Da. Ja. Bare til sakens opplysning, sant? Bærum, som jeg hadde en slide på her oppe i stad, har gjort en evaluering. Der har dere gjort noen målinger knyttet til nasjonale prøver, mens den følgeforskningen dere har i NIFU, der har dere ikke en tilsvarende type datainnsamling. Kan du veldig kort, Christian, bare kommentere hva dere mener å kunne se når dere prøvde å måle om noen puljer med skoler som da hadde fått iPad, gjorde det på nasjonalprøver i forhold til de som ikke hadde fått iPad? Jeg er jo veldig opptatt av guttene i skolen da, og det er viktig. Det vi så på nasjonale prøver var det at gutter på nasjonale prøver på 5. trinn i begge våre rapporter skåret høyere enn på de skolene som ikke hadde nettbrett i de evalueringene vi har fått gjennomført fra Rambøll. Vi tenkte at det var kanskje en litt sånn tilfeldig sammenheng i første omgang, men den slo inn også i den andre rapporten. Og det er grunn til å tro at dette har bakgrunn i andre undervisningsformer, andre tilganger, og at dette motiverer og gir elevene mestring, og det at guttene presterer bedre på nasjonale prøver på 5. trinn, er et signifikant funn i de rapportene. Og da må vi jo bare tro at det kan og må knyttes til innføring av teknologi og NTN i skolen. Ja. Og det bringer oss egentlig videre til det du allerede har introdusert, Ingvild Rasmussen. Du har snakket om arbeidsformer i skolen, og så sier Monica, det kan jo hende at dette her er en spesiell utfordring for de svakeste, og kanskje viktigere med noe du kan kommentere. Går denne digitaliseringen, og også det vi ser i GEP, mer individuelt arbeid, mindre dialogisk? Kan innføringen av en enhet til hver elev gå på bekostning av helklassesamtalen, og altså rommet for å utvikle den type regler som dere i deres prosjekt ser er viktig? Det kan. Det er mye som kan. Det er litt vanskelig å svare på sånn hva det kan gjøre, men i forhold til det å ta vare på de som strever fra før i en digital verden, så er jo det opplagt veldig viktig. Og noe som også det prosjektet jeg har jobbet med og jobber med, vært opptatt av. Da, men det er jo igjen da, møte mellom elevene og den læreren som leder samtalen i klasserommet, og hvordan de anvender også. Jeg er kanskje litt mindre opp... Det er et ganske grovt mål hvis man ser på enheten, PC-en. Men det er jo ikke det jeg ser på. Jeg ser på en spesifikk teknologi i et spesifikt møte, og hvordan... hva som skjer der. Sånn at i vårt tilfelle så ser vi at de som er stillere har muligheten til å delta på nye måter, fordi du har teknologien bringer andre muligheter med seg.
Og så er det jo noe med, selv om de mulighetene eksisterer, så må det jo nyttiggjøres. Og der kommer jo den voksnes pedagog og lærerens pedagogiske kompetanse inn. Så det er helt avgjørende det da. Sant? Selv om det er all verdens informasjon, så må vi jo klare å nyttiggjøre oss det. Vi må klare å skille det. Sant? Alle disse tingene er barna avhengig av oss voksne for. Men også det at de elevene som ikke da kunne så godt norsk, for det er ganske mange i vårt materiale, hvis vi at de også kunne låne sine jevnaldrenes innspill når de var i gruppearbeid. For det med å jobbe sammen i grupper kan jo være ganske utfordrende for mange. Så at det er jo, og det vet man en god del om i forhold til forskning på teknologibruk, at det er en del type støtte som man nyttiggjør seg av. I forhold til det å kunne samarbeide, som jo de fleste av oss er nødt til. Ja. Dere skal snart få lov å kommentere på hverandre, men det er høflig å introdusere alle fem først, og det skal jeg gjøre. Og da er det Andreas Lund igjen fra Institutt for lærerutdanning og skoleforskning. Kan også si at du i lang tid ledet ProTed, som også er et senter for fremragende undervisning, og som skulle arbeide blant annet med digitalisering i lærerutdanning. Og jeg har lyst til å høre med deg, for nå har vi snakket både om dette objektive læringsinstituttet, og vi har snakket om dialogene, og vi har snakket om implementering, så vi har dekket en del av punktene. Men det er et eller annet med skolens kunnskapskultur som endrer seg når vi jobber digitalt, og dette har du jobbet mye med i 20 år. Hva ser du når du har fulgt dette feltet over så lang tid? Er endringene i skolen, og hvordan vi arbeider med kunnskap? Ja, for det første så tenker jeg at egentlig er det to debatter her. Den første som har foregått nå, den tar utgangspunkt i status quo. Altså vi har en type læringskultur, læreplaner, og så ser vi hvordan fungerer dette med og uten IKT. Det klassiske langvarige undersøkelsen der er Utdanningsdirektoratet som har eksamen, beholder oppgaven stabil, og så ser vi hvordan gjør elever det med og uten adgang til internett. Og så får vi ut et svar, sånn, tja, det er ikke noen særlig store forskjeller. Og blant annet så er det punktert en myte, nemlig at dette er veldig vanskelig for såkalt svake elever. Det er det ikke. De gjør det omtrent som før. Det som er interessant, det er at konklusjonen går ut på at ja, men det er jo helt idiotisk å beholde oppgaven som den var uten IKT, når IKT kommer. Fordi den gjør noe med selve måten vi tenker om kunnskap på, og det er det som er det store anleggende. Så min jobb har gjennom mange år vært å kaste skiftnøkler inn i dette maskineriet her. Veldig, veldig morsomt. Men det vi da ser, det er jo at med digitalisering så kan alt kopieres. All informasjon kan kopieres, manipuleres, rekontekstualiseres. Vi får nye representasjonsformer, nye kommunikasjonsøkologier, modellering, simuleringer i naturfagene. Vi knytter sammen hoder, hender, emosjoner, altså Ingvilds prosjekt er et kjempegodt eksempel på hvordan vi tenker sammen og får visualisert dette, fantastisk måte å tenke rundt kunnskapskonstruksjon på. Og vi ser hvordan vi i økende grad legger kunnskapskonstruksjon ut i duppeditter. Vi er i økende grad inne i miljøer som består av duppeditter, og duppedittene går inn i våre praksiser, og jammen går de inn i kroppen vår også, i økende grad. Vi får altså stifte bekjennskap med sånne såkalt objects with intentions. De er ikke nøytrale, de kommer inn med visse forehavner. Og dette, summen av dette, er det vi kaller epistemologi. Hvordan kommer vi til kunnskap? Hvilke ressurser er det vi tar i bruk for å komme til kunnskap? Og hvis vi ikke ser på dette, skal vi si, når vi tenker en til en eller læringsutbytte, da tror jeg ikke diskusjonen kommer lenger. Så dette er min store skiftnøkkel, og så kan jeg eksemplifisere det hvis nødvendig. Ja. Tusen takk, det var et veldig godt innspill, fordi at, jeg mener Christian, du ordla deg på en litt annen måte, men du snakket om skolens gamle kapital, og så må vi liksom se hvordan den kan skje på ny. Hvis du som har, håper å si, det ferskeste implementeringsprosjektet, for det har pågått litt kortere enn i Bærum, skal tenke, hvor lang tid opplever du liksom at lærere bruker for å skifte dette perspektivet, som kan være en måte å tolke det Andreas sier på? Kan et validt svar være lang tid? Ja, det er det vi ser, og som vi har erfart, i hvert fall når vi jobber med måte, mengden som vi har gjort i Asker, at det tar lang tid å endre praksis.
For det er ganske, du skal jobbe på en annen måte, du ser etter andre ting, du skal endre en metode som, eller metodikk som du har hatt over mange år da. Så det er klart det tar tid. Mm. Akkurat. Så, mm. Ja. Monica, harde fakta om hvordan eleven lærer bedre. Det tar lang tid å sette opp sånne designer, var du inne på. Hvor lenge er et sånt funn gyldig i en kultur hvor teknologien endrer seg så raskt? Altså hvis du tester en app, en 2015-versjon, og så jobber elevene i 2020-miljø, i hvor stor grad er det funnet gyldig for en ny type teknologi? Nei, si det. Det var det jeg tenker i hvert fall når det gjelder, det har vært gjort en del sånne randomiserte forsøk av for eksempel bruk av ulike typer apper i leseopplæring. Mm-hmm. Og da ser man vel at det har noe effekt, men ikke stor effekt, og at det kommer ut av ganske likt som vanlig leseopplæring uten digital teknologi, men det her er jo på en måte en jevnlig sånn kvalitetsforbedring. Man må på en måte gjøre jevnlige undersøkelser, men jeg tenker at sånne apper som, eller programmer som gjelder da for lesing, matematikk, jeg vil jo ikke tippe at man da finner noe helt sånn revolusjonerende nytt, selv om man konstruerer en ny app, men det er jo i så fall viktig å gjøre forskning kontinuerlig, da, sånn at man... man har oppdaterte resultater. Kristian, Bærum iPad. iPaden har kamera, den har lydopptaker, det har også de nyeste Chromebookene, det skal sies. Hva har skjedd med den måten elevene demonstrerer kompetansen sin, både i klasserommet i oppgaver, men også i leksarbeidet? Kan du si noe veldig kort om det? Veldig kort så er det jo... Veldig kort så handler det jo om at verktøy er relevant for elevene. Brukerterskelen er lav, og elevene har lav terskel for å prøve nye ting. Og det å prøve og feile er sentralt i vår satsing, både for lærere og for elever. Og når elever da velger å lage en film fremfor å skrive en avhandling om for eksempel Hedvig i Villanden, og dramatisere det selv med veninner og lærer av det og får en kompetanse og skjønner problematikken i Villanden på ungdomsskolen, så gir det en kompetanse som kanskje de elevene overhovedet ikke ville fått, og som gir en variasjon og metodebredde for lærere og elever som vi ikke har sett tidligere. Den måten å sette sammen tekster på og lage ulike produkter er svært sentralt, og som vi ikke har sett før. Nei. Andreas? Ja, det er vakkert å høre på. Fordi dette griper tak i altså det som jeg kanskje litt abstrakt uttrykte, da, som behov for endringer, altså tenke nytt om oppgavetyper. Da får vi nye arbeidsformer, og ikke minst, hvordan skal vi vurdere dette? Fordi tiden er kanskje forbi når vi vurderer bare det som er dokumentert og ligger på bordet. Det interessante er, hvordan kommer eleven fram til dette? Hvilke alternativer var vurdert underveis? Hva har elevens individuelle bidrag vært i et større gruppearbeid? Og så videre. Og da snakker vi om det som utdanningsforskeren Roger Seljø kaller også performativ kompetanse, ikke bare det dokumentet. Dette er kjempespennende, og vi trenger akkurat den type eksempler. Vi har lovet at dere skal få lov til å komme til ordet, for det blir jo ikke dialog uten. Vi ønsker primært spørsmål. Det er alltid spennende å få lov til å kommentere i store forsamlinger, ikke minst når det strømmes. Men vi trenger altså mer presise spørsmål som er rettet direkte mot en av de som setter panelet, framfor en lang kommentar. Så kan vi føre en diskusjon her etter klokka ti. Men nå, fram til 9:50, så har vi en økt på et kvarter hvor vi åpner for spørsmål fra salen. Og da er det bare å kaste seg på. Og det starter bakerst der. Vær så god. Si gjerne hvem dere er. Simen Spurtland, lærer ved Vøyninga skole i Bærum. I fjor på kickoffet deres, så ble det sagt ganske mye om hvordan skoleforskningen skulle være. Og det ble gjort et poeng av at det grenset mot uetisk å bruke kontrollgruppe. Jeg har selv vært i kontrollgruppa siste år i forskning, og skulle da drive med såkalt ikke-robust undervisning i to klasser, og robust undervisning i de to andre klassene. Så jeg kan på en måte fortelle på forhånd at feilkildene i den forskningen er ganske store, for jeg er meg selv i begge alle de fire undervisningene. Så hvordan skal dere forske på skolen på en god måte, uten kontrollgrupper? Tar du den, eller Ingevild?
Jeg har ikke kontrollgrupper. Nei. Skal jeg svare? Ja. Men det var jo et elendig forskningsdesign du ble utsatt for alle som driver med sånn type forskning vet at man har da en smitteeffekt, så man kan ikke sette den samme personen til å ha begge betingelsene. Men jeg tenker at det letteste hvis man skal drive forskning på det her, er å tenke i mye større skala, at man for eksempel da må implementere tiltaket på noen skoler eller i noen kommuner, og så trekke lodd der og gjøre det innad på en skole vil være veldig praktisk vanskelig og ikke noe som jeg ville anbefalt metodisk. Kort og greit svar og veldig tydelig spørsmål. Tusen takk for det. Flere spørsmål? Vær så god. Bruk gjerne mikrofonen som du får tildelt, for da er strømmefolket også med. Hege Martins. Ja, den er på. Den er på. Hege Martins fra Oppo kommune. Andreas, du har tidligere snakket noe om i hvilken grad det er interessant å studere om det er vitsig å bruke teknologi i klasserommet. Jeg har forstått det sånn at du har sagt noe om det er selvsagt, så selvsagt må man lære om det også i klasserommet. Kan du utdype noe om det? Ja, altså det enkle og litt flåsete svaret, det er at det finnes, det er der, og det preger hele samfunnslivet. Altså det preger yrkene, det preger sosial omgang, og det preger privatsfæren. Så at det vil jo være en unnlatelsessynd av dimensjoner å ikke ta det innover seg, også i klasserommet. Da ville vi være på linje med disse ludittene som slåss mot spinning Jenny og innføring av teknologi. Men så reiser seg selvfølgelig da enorme problemstillinger. Jeg tenker at de viktigste nå knytter seg til etikk. Fordi når kunstig intelligens gjør at intelligente maskiner kan bygge enda mer intelligente maskiner, hvor stopper dette? Vi får en såkalt superintelligens som overgår alt det vi mennesker kan klare, men maskinen har ikke bevissthet. Og så forskjellen mellom intelligens og bevissthet, det tenker jeg er et anliggende for skole. Så da tenker ikke jeg så mye på, skal vi velge iPad eller PC eller hva det er, men hvilket forhold er det vi mennesker inngår i med teknologier? Det tenker jeg er et stort overordnet mål for den generelle læreplanen i skolen. Så det er på det nivået jeg tenker at digitalisering, det er kanskje en av vår tids viktigste utfordringer, og det er med en gåte hvorfor dette med kunstig intelligens og digitalisering ikke var en del av debatten frem mot det valget vi nettopp hadde. Det er helt borte. Ja. Spørsmål her ute på siden, og nå er det to stykker. Jeg gir Elisabeth Palmgren der først ordet. Hei, Elisabeth Palmgren, tidligere rektor, nå strategisk rådgiver i Atea. Jeg er litt nysgjerrig på den klasseromsdialogen som dere har forsket litt på. Og så lurer jeg litt på hva var liksom observasjonskriteriene til den? Var det den fysiske helhetlige klasseromsdialogen som foregikk der og da i læringsrommene dere så etter, eller har dere også vært inne og sett på om den også kan foregå i det digitale rommet? For jeg ser når jeg er rundt omkring, så er det jo en del som har begynt å utnytte det. Det er definitivt noe vi må jobbe mer med. Men jeg ser jo at mulighetene nå er jo at den kan foregå mange flere steder enn nødvendigvis i det fysiske klasserommet. Da kan jeg kan være innom, og så kan jeg si at i GEP-prosjektet som jeg har presentert i dag, så er dialogene fremdeles black box for oss, fordi at vi ikke har satt oss ned med interaksjonsdataene foreløpig. Vi har først og fremst skannet timene hvordan de ser ut i arbeidsform, altså sånn på overflaten, og så har vi sett på læremidler og verktøy. Men jeg tenker at det går i hjertet av prosjektet deres, så hva ser dere kjennetegner den dialogen som skjer på digitale flater, opp imot den eller dialogen mellom oss da, ansikt til ansikt, i Didjak. Ja, og det designet er jo da laget også for å støtte det å dele ansikt til ansikt, for det vi mener at det er viktig. Men at vi ser, vi har tilgang da, siden vi har utviklet teknologien selv, så, og jobber sammen med lærere, så har vi tilgang til all kommunikasjon bak. Ikke sant? Det er også en sånn, i forhold til det med etikk og en sektor, da, for å utvikle kompetanse i en sektor, så er det å lage teknologi sammen med lærere, så kan man jo også se hvordan sporene ser ut på baksiden av teknologien. Så at vi ser på loggen, og vi så at de var veldig på oppgaven. Vi så, som jeg sa, at
hvordan, for det vi både har videoene når de snakker sammen, og vi har baksiden, så ser vi hvordan de da bruker hverandres innspill, sånn at som du sier så foregår jo det da et sånt flerstemmighet som støttes av den teknologien. Så vi ser sånne type spor i det datamaterialet vårt. Men det er også ting som trengs en bevissthet av den som står og leder samtalen, ikke sant? Så vi ser at det også blir jo benyttet ganske forskjellig i de ulike klasserommene. Ja. Så var det rett foran Elisabeth her. Hei, Erlend Kobro, tidligere fyrtårn i Bærum kommune, nå pedagog i noe som heter Lean Education. Jeg synes det var interessant å se hvordan på de bildene dere viste i stad at læreboka forsvinner litt ut av læreren og elevenes hverdag, og på en måte litt knyttet til hva det gjør med lærerens rolle da. For det har jo vært på en måte en streng, strukturell giver i forhold til hva læreren gjør. Jeg vet jo litt hva både Ivar og Christian tenker rundt dette, men kanskje hva tenker forskningsmiljøet rundt lærerens rolle i et klasserom hvor ikke fagboka blir så utgivende for struktur og liksom hva de jobber med. Får jeg bare smette inn og si igjen da, det er ikke representative klasserom, men det kan være en tendens til at dette her er noe vi ser mer av i fremtiden. Noen som tar utføringen? Vi lo litt her, men ta det du. Har bedre hukommelse enn meg. Nei, vi har skrevet en artikkel om og liksom sett litt på det, men mye av det er jo, du ser det, men det er jo krevende. Det er jo en krevende øvelse for lærere når de slipper den ferdigstrukturerte kilden. Og det åpner jo også da opp for større forskjeller. Jeg tror forskjellene alltid har vært der, så dette er jo ikke noe pre-post-design. Men at lærerrollen er utfordrende i dag, når du går inn og skal sette sammen et godt design som møter alle med kilder du liksom tar i bruk selv, det er krevende. Det ser vi, og vi ser også forskjellene som spiller seg ut i forhold til det. Mm. Ja. Men jeg ser også at læreboka er der. Jeg har vært i klasserom, jeg sitter i klasserom hvert år, og det har jeg gjort siden 97. Og jeg ser jo alltid lærebøkene der, altså. Ja. Og det, og igjen da, våre funn er altså ikke representative, og når jeg har vist frem to av altså 20 klasserom vi har vært i, vi har sett lærebøker vi også, men det er påfallende den måten det er strukturert, at det ikke har en veldig sterk funksjon. Da er det ute på kanten her. Jeg heter Cecilie Peres og kommer fra Utdanningsforbundet Viken. Jeg har også undervist på ungdomstrinn i Moss, og det blir nevnt lærebok, synes jeg er viktig, selvfølgelig, man har jo lærebok, men den læreboka jeg kan følge i en undervisningstime, den finnes ikke. Og det er et viktig poeng i dag for å ha god undervisning, at man i læreren har mulighet til å ta valg med hva man bruker av materiell, virkemidler, men også teknologi. Og mitt inntrykk er absolutt at der man lykkes med å ta i bruk ny teknologi også, så har lærere og også skoleledere på den enkelte skole et stort handlingsrom til å ta profesjonelle valg. Men da er man også avhengig av at det er en sånn god ramme rundt, det er godt kvalifisert folk i kommunen som kan hjelpe til i forhold til personvern, og så blir nevnt dette her med etikk, en digital etikk, hvordan er disse algoritmene trent, blant annet, som har stor betydning for hvordan dataen vil bli behandlet gjennom disse appene og resultatet du får. Og da må vi ha litt sånn rammer rundt oss som vi kan stole på at det fungerer der, men at handlingsrommet, profesjonelle handlingsrommet til læreren i klasserommet, også på skolen, blir vernet om. Det tenker jeg er viktigere noen gang. Men her sitter det store kommuner som har masse ressurser. Det jeg er bekymret for er de små kommunene. Hvordan de skal klare dette her på egen hånd, og ha nok ressurser til å ivareta liksom det, rammen rundt, for å ikke overstyre lærerne i de valgene som må tas i klasserommet. Jeg så at begge to som har jobbet med implementering i kommunene har lyst til å svare kort på det, og så har jeg et spørsmål til der etterpå.
den utfordringen, eller det problemet du reiser der, det stort og det nasjonalt, og det gjelder alle. Vi har adressert det. Det som våre grunntanke der, at vi trenger å gi lærerne så trygt og stort handlingsrom som mulig. Men det må være i tråd med ny personvernlovforordning, og det må være i tråd med forvaltning, anskaffelse, alle disse tingene som lærere ikke skal drive med. Det er ikke en del av lærernes kjerneoppgave å drive med den slags type ting. Men vi trenger nasjonalt initiativ på dette området. Bærum kommune satte i gang et stort prosjekt for felles anskaffelse av læremidler. Det er dessverre lagt på is, fordi at vi klarer ikke å gjøre det alene. Vi er mange, og mange mener at Bærum er rike. Vel, vi er ikke så rike at vi kan klare å dra sånne et prosjekt alene. Og hvis det er noen av dere som har lyst til å vite mer om dette, så ta kontakt, for vi er, du setter fingeren på noe som er svært sentralt. Ivar, veldig kort. Ja, altså. Det var den som ikke funket. Altså, ja, det her er en stor utfordring for oss som sitter sentralt i en kommune. For at du har en verden full av muligheter, åpent internett. Og du kan ikke på en måte drape den helt til å stenge den verden, så du må finne en sånn plass midt på rundt hva du tilgjengeliggjør. Å håndtere databehandleravtaler, risikoanalyse og sånn rundt alt her, det er en stor utfordring. Men vi og dere jobber i hvert fall tungt med det hele tiden. Så ett spørsmål til her i det området her. Ja, og så får du siste. Ja. Hei, Anne-Marthe Basso, rektor i Stavanger. Det var egentlig et spørsmål til Monica. Du sa innledningsvis dette med læringseffekten knyttet til elever som har læringsutfordringer. Vi er rektor på en stor ungdomsskole som både har ordinær avdeling og vi har også en stor spesialavdeling, så dette diskuteres mye. Og så har jeg bare lyst til å gi en liten refleksjon, for det at akkurat like før jeg dro i går, så snakket jeg med noen i 10. klasse, noen jenter, og de spurte han, Marte, kan vi få lov å få en lærebok i tillegg til Chromebooken, for det er så godt å ha noe å bla i. Men guttene spør ikke etter det, jentene spør etter det, men det var mer refleksjonen. Men Monica, bare litt, ja, om du hadde litt mer knyttet til det. Ja, nei, som sagt, så det er jo gjort en del undersøkelser internasjonalt av det, men mitt inntrykk er at det er gjort få systematiske studier da, som har sammenlignet da, for eksempel sett på de som strever med lesing eller matematikk i utgangspunktet, og hvordan det da går med de når de da får innført sånne type tiltak, og det med grunnleggende ferdigheter er jo en utrolig stor bekymring egentlig, for vi vet at veldig mange barn går ut av skolen, kanskje så mange som 20-30% går ut av skolen uten gode funksjonelle ferdigheter, grunnleggende ferdigheter i lesing og matematikk, og det blir et problem som de da drar med seg videre. Så jeg tenker at det er veldig viktig med forskningsinnsats på det da. Et spørsmål til her. Og nå ber dere om å bare stille kort spørsmål, og at den som svarer kort. Ja, det er Roar Grøtvik fra Utdanningsforbundet. Min kollega her borte fra Viken tok nesten det poenget jeg hadde, men det er veldig stor forskjell på kommersielle aktører som er avhengig av de typene logdata som ble nevnt her, i utviklingen av materiale og program, og det at det gjøres av offentlige instanser sammen med lærere. Vi ser at internasjonalt og nasjonalt så er det altså veldig mye av utviklingen som foregår i lukkede rom på dette området. Og jeg lurer på hvordan skal vi klare å få dette til å bli åpne prosesser som hvor profesjonen har en viktig rolle. Mm. Du prøver å ta den, Christian, kort. Ja, det du sier der er jo veldig riktig, og det vi hele tiden har tenkt å kjøre etter i det sporet du snakker der, er at vi må komme oss fra teknologistyrte behov til behovsstyrt teknologi. Og så må vi faktisk også tegne over det at de dataene som AI bruker om å lage og generere om elevene våre, de eies av elevene og skal bygges rundt eleven. Det er premisset for videreutvikling for leverandørene, og det er vi veldig tydelige på. Og så er det også det som du nevner der, det å ta med lærere på lag, at ikke det er type Ivar og meg som sitter og finner ut av hva som er kult og fint og sånt, men at lærere, foreldre ikke minst, og elever i henhold til fagfornyelsen, økt grad av medvirkning, også få innspill på hvordan de vil ha det i fremtiden.
Min store skrekk er at når vi kommer til fagfornyelsen i 20, så går kommunene til innkjøp av en hel masse analoge læremidler, og med trykte læremidler som skal gjelde helt frem til 2035. Det får gjøre min nattesøvn dårlig. Ok. Vi har en kommentar eller spørsmål helt til slutt. Vi vurderte en periode om utdanningsdirektoratet også burde sitte i panelet, men nå er det en fra utdanningsdirektoratet som kan få lov til å stille spørsmål eller komme med en kommentar. Veldig spennende resultater fra dette prosjektet, og jeg er veldig glad for at vi har forskning som er i, altså fanger opp noe av digitaliseringen, men jeg må si at i forhold til den, hva skal vi si, raske utviklingen med digitalisering i utdanningssektoren, så er jeg dypt bekymret for hvor lite forskning det egentlig er. Og et kjapt spørsmål der. Er det slik at det er et problem at vi kanskje har et skjult pensum i forskningsmiljøene som til en viss grad hindrer interesse for dette feltet? Altså er det et skjult pensum som heter ludisme? Fordi det utdanningsvitenskapelige fakultetet er jo et stort miljø, men samlet sett er det lite forskning på dette området. Og har vi nå forskere som er kompetente til å for eksempel følge algoritmisk tenkning og progresjon med programmering som kommer med fagfornyelsen? Det må jo bli noen av dere tre. Ja, jeg kan godt svare på det. Vi har jo veldig mange forskere som forsker på det, men jeg tror også en del av utfordringen har vært det som Øystein også sa med den oversikten, at veldig mye fokus har kanskje vært på implementeringssiden, og ikke så mye på læringsutbytte og effekter av det. Så der er det nok behov for en større innsats fremover. Da. En kommentar jeg frister til å gi, det er jeg tror det finnes veldig mye forskning, egentlig. Men det er litt sånn perler uten snor. Det vi mangler, det er en type sånn, skal vi si, meta, eller skal vi si, kunnskapsoppsummeringer av dette. Og det er fordi feltet er relativt ferskt. Men så er det en annen ting jeg har lyst til å nevne. For 2-3 år siden så gjorde vi en undersøkelse. 91 institusjoner i høyere utdanning, de hadde innspill til en stortingsmelding om kvalitet i utdanningen, og de skulle prøve å si noe om sammenhengen mellom utdanningskvalitet og digitalisering. Helt, skal vi si, nesten oppsiktsvekkende. Dette er høyere utdanning. Ingen av de brukte referanser, eller ingen, veldig få, brukte referanser til forskning. De brukte referanser til policydokumenter. Og det skinner igjennom at dette er en type posisjonering, strategisk tenkning, inntjening, studie, lokkemat, og så videre. Så det der er et skikkelig tankekors. Det må være siste ord fra panelet. Vi takker for et fantastisk oppmøte. Vi takker også dere som har fulgt streamingen. Vi skal arbeide videre med vår rapport, som er altså på gode eksempler på praksis, hvor vi har samarbeidet med 5 kommuner, vært i 10 ungdomsskoler og sett på 20 lærere. Sammen med det materialet så ser vi altså på den internasjonale forskningen, og så skal vi også samle det vi vet fra Norge på evalueringer og også enkeltstudier, for at jeg tror nok, jeg må si jeg er enig med siste taler, det finnes forskning her, vi må bare tre de på en snor. Og før dere går så ønsker jeg hjertelig velkommen tilbake den 18. oktober til en ny faglig frokost, og på vei ut så ser dere at det også henger en ny frokost for november. Og så vil jeg minne om at det går an å følge FIX og arrangementene våre på våre nettsider. Da ønsker alle en god arbeidsdag.